Nå er vi igjen inne fra DNB TV og vår egen stand her på ONS, oljemessen I Stavanger. Og med meg så har jeg Øystein Dørum, sjeføkonom I DNB Markets. Du, det jo, du jo liksom skal være pessimist og gå rundt med dårlig budskap når du sjeføkonom. Og spesielt på oljemessen så fyker du rundt og sier at Norges gullalder over. Hvordan det å være partykiller? Jeg føler jo ikke at min oppgave å være partykiller, men jeg tenker at man skal I hvert fall være realistisk når man spør seg hvor norsk økonomi på vei nå. Og de, hva skal vi si, jernharde realiteter vi bare må vende oss til, at fra årtusenskiftet og fram til sommeren 2014, så ble oljeprisen grovt sett tidoblet. Det doblet Norges bytteforhold, gjorde nasjonen rikere. Vi produserte det samme som før, eksporterte det samme som før, men resten av verden verdsatte vår produksjon mye høyere enn før. Den tiden kommer ikke tilbake. Hva betyr det for den regionen vi I nå, da, i Rogaland? Jo, den andre dimensjonen, det jo at I 45 år, så har vi hatt en ekspanderende oljevirksomhet med stadig større etterspørsel til investeringer, til lønninger, til vareinnsats. Den etterspørselen toppet sannsynligvis ut I 2013, for tre år siden. Nå vi I et slags fritt fall. Vi tror det kommer til å stabilisere seg om få år, men så skal etterspørselen derfra videre ned. Og det innebærer jo at alle de og det mange av dem I Rogaland, 40% av jobbene I olje I en eller annen forstand, de må gradvis, dette ikke I morgen, dette ikke neste år, dette gradvis over mange år, så må de finne på andre ting å drive med. Og for alle de som mister godt betalte jobber, som må stå uten jobb en periode, som må lete etter andre jobber, så jo dette åpenbart veldig lite morsomt. For nasjonen så betyr jo oljebremsen at en rekke dyktige, meget dyktige fagfolk blir tilgjengelige for andre bedrifter til en lavere kostnad enn før. Og vi ser at det går så det suser I deler av Norge. Det faktisk lavere ledighet I deler av Østlandet enn det var før oljeprisen falt. Ja. Altså, går så det suser jo et uttrykk som jeg ikke ville brukt, pessimist som jeg men, eller nøktern som jeg men ja, det jo, ikke sant, det jo paradoksalt. Norsk økonomi har blitt rammet av et kraftig, langvarig sjokk I prisen på vår viktigste eksportvare. Og ser vi på deler av landet, så det vekst nok til at ledigheten avtar, og til dels mye noen steder. Mens vi snakker, så sitter regjeringen samlet I budsjettkonferanse. Se I kamera og send ditt råd til Siv Jensen og Erna Solberg. Nei, det jeg tenker, og det lett å si også når man sitter I den byen her, det jo at norsk økonomi har jo ikke nå behov for store generelle stimulanser, altså hvor vi låner av fremtidens forbruk for å øke forbruket her og nå. Det man trenger, det hjelp til dem som mister jobben, altså hjelp til å få dem over I annet arbeid. Og man trenger kanskje, hvis man kan finne fornuftige tiltak, hjelp til å omstille også arbeidsplassene deres. Men det ikke sikkert at det de virksomhetene som nedbemanner, som kommer til å stå for veksten I sysselsettingen. Det kan hende at det virksomheter, aktiviteter som vi nå ikke kjenner til, eller som nå små, og som kanskje vil klare seg best hvis de har gode generelle rammevilkår. Vi får satse på at regjeringen har tunet inn på DNB TV fra ONS og fått inn disse gode rådene. Ja. Hvis de har tid til Pokémon, så har de sikkert tid til å følge DNB TV også. Ikke sant? Ja. Og du har sagt også at det mer usikkerhet og skal vi si, uro I verden rundt oss nå enn det var da vi var litt yngre. Ja. Og hva det vi bør være mest urolig for? Vi har på risikolisten vår, så har vi aller øverst, så har vi Kina. Og vi har Kina fordi at Kina nå I fysiske termer blitt verdens nest største økonomi, og som særlig viktig for råvaremarkedene og energimarkedene. Hvis Kina
skulle kollapse, så vil det gå sjokkbølger gjennom råvare- og energimarkedene, sjokkbølger som selvfølgelig vil treffe Norge. Hvorfor vi bekymret for Kina? Jo, fordi Kina en gigant på leirføtter med stadig mer gjeld, stadig mer forgjeldede bedrifter, bedrifter som tjener stadig mindre penger, bedrifter med betydelig overkapasitet. Det virker som man fortsetter å dytte kredit ut i systemet i det håp at det skal bidra til å holde veksten oppe. Og det ikke en bærekraftig vei. Vi spår ikke har landing i Kina, men vi har det øverst på risklisten. Og hva skjer med internasjonal økonomi hvis Donald Trump blir president? For det første så har jeg tillatt meg å si at jeg tror jo han uvalgbar. Altså at han gjør sitt aller, aller beste. Det liksom 43% av den amerikanske befolkningen som ikke enige med deg for tiden. Altså, jeg vet det. Sannsynlighetene litt andre, men han gjør jo sitt aller beste for å støte fra seg fargede, tenkende og kvinner. Og da begynner etter hvert universet av velgere, potensielle velgere å skrumpe inn, og jeg ganske sikker på at hvis Hillary Clinton ikke også hadde vært veldig upopulær hos store deler av det amerikanske folk, så hadde denne skjevheten mellom oppslutningen vært betydelig større. Men bare for å spørre, det nå så mye usikkerhet kalkulert inn i markedene at hvis da Hillary Clinton blir valgt, så et lettelsens sukk og et lite rally som vi kan vente oss? Jo, kanskje, men jeg normalt så vil jo det være det forventede utfallet vil også være diskontert inn i markedene, så at jeg tror ikke vi skal vente oss noe lettelsesrally. Hvis han skulle bli valgt, så jo budskapet fra ham, det jo mer isolasjonisme. Og dette noe jeg ganske trygg på, og det at globaliseringen som nå har pågått i 70 år, den har tjent verdensøkonomien vel. Den har vært en viktig faktor bak reduksjonen i fattigdom i mange vekstøkonomier, og den har vært en meget viktig faktor bak veksten i velstand i de rike landene. Så har jeg skrevet i halvårsrapporten om at dette også har gått hånd i hånd med økende ulikhet. Trump henter mye av sin støtte fra dette, en amerikansk middelklasse som ikke lenger føler at de middelklasse, og det samme ser vi i Europa, med økende oppslutning om partier på fløyene, og vi så det i Storbritannia, der UKIP indirekte vant fram, og vi nå vitne til det første punktet i etterkrigstiden hvor globaliseringen går alvorlig i revers for et viktig land. Hvor flertall... Og det vil jo være ganske negativt for Norge, som en liten åpen økonomi. Ja, det helt banalt, men hvis Norge skulle leve av det vi har i dette landet, som skav og stein og olje og vannfall for den del. Og fisk. Og fisk, ikke, la oss ikke glemme fisk. Og en og annen ku, hvis det skulle være det man må gjøre. Men ikke sant? Da hadde vi hatt et veldig ensidig kosthold, og vi hadde hatt et mye lavere velferdsnivå. Så som liten åpen økonomi, eller liten økonomi med ensidig næringsgrunnlag, så vi ekstremt avhengig av at det internasjonale samkvemmet, både politisk, sikkerhetspolitisk og økonomisk, fungerer godt. Så kan vi jo til syvende og sist her på tampen ikke la være, når vi sitter med en sjeføkonom, og spørre om boligmarkedet. Ja. Hvis du hadde vært nyutdannet og liksom i etableringsfasen i dag, hva hadde du gjort? Til nå så har jeg gitt veldig tydelig råd. Og det tydelige rådet har vært at du skal være i boligmarkedet, så da skal du gå inn i boligmarkedet. Du kjøper bolig for å bo, og ikke fordi du spekulerer. Men det jo mange som rett og slett ikke har den nødvendige egenkapitalen. Nei, og så har det også de siste årene blitt stadig mer lønnsomt å eie framfor leie framfor å eie. Så at det rådet fra min side ikke like clean cut som det var. Og når vi ser det som skjer med boligprisene i Oslo nå, så det galt å ikke være bekymret for at dette her ikke bærekraftig, altså at vi kan få en korreksjon. Det hører jeg nå at du sier at vi har en boligboble. Nei, jeg sier ikke at vi har en boble, fordi at vi har priser som folk har råd til å betale, men
Det forutsetter for mange tilfeller at rentene holder seg lave. Og hvis rentene tar seg opp, så kan vi oppleve at en del personer får problemer, at en del andre velger å sette seg på gjæret, ikke kjøpe først og selge etterpå, men det motsatte, og så kan prisene korrigere. Og jeg tror ikke at det er bare forventninger som driver boligprisene, altså boble er når det er forventninger som driver boligprisene, men vi har ekstremt lave renter, renter som mest sannsynlig ikke skal lenger ned, og trolig skal noe høyere opp. Så det draget vi har fått fra de lavere rentene, det vil på et tidspunkt gå I revers, og da boligprisene en del steder utsatte. Det jobben din som sjeføkonom å være nøktern og realistisk og bringe til torgs de harde fakta. Takk for at du delte dem med oss, Øystein.